Grísar som tar älskar som att bälta sig i ron och hugga sig här på den här. Men hvis vi vet att kort en kettunátúru och en grís, så kött en grís var dottern i rona, så yngst jag kommer på sjurat i rona och vaska sig. Det ger kettur där dammköver kittnar och det går väldigt högt på att slicka sig och göra röjman. Och det är det som händer när vi blir Kristin, det är det att vi får nödja natur i okkum som hever gåar sånna troaner. Och i sånt här vi fettla och i synd, ett levera första, så inte vi det inte tema, vi inte. Hej, jag ska gå till VAKURLEIKI. Det är Dina Norberg som sitter på den här kanalen här, så vi snackar om VAKURLEIKA och i Bibeln och i hvussu vi som Kristin kunde för att kunna äta en verkligen haft i Malbor i Attbor. Så jag syns det cozy där och klara börja på en vecka och att man går i jolaferie och Hetta nämligen en jolagång som jag fick han från syster mina. Super fluffy, super mjuk och det dejligt. Tack så mycket för gav. Och Hetta här i pastor 18 i röjning Filipbr. Jag ständer i Filipbr kapitel 3 vers 8-2. Og så er brøven min gleðast og i herranon. Jeg skriver sammen at likere trøtta meg ikke. Det er til hun tryggende. Har vi egen etter hunden, har vi egen etter en ønt arbeidsmannen, har vi egen etter sunderskjøringene. Så det er versene som vi får snakke om. Og til sånn, de er alltid velkomne til å sende spurningin om hvis telnum, som er en app her du kan sende spurningin anonym. Eller jeg kan teltepost til så jeg. Hei på der. Så i undanfarande personer så har vi snackat också om att vara fyrdöme. Vi har snackat om hur Jesus var fyrdöme, hur Paulus var fyrdöme, hur Timoteus var fyrdöme och hur de i samkomne i Filipbr var fyrdöme. Så i näst så tar vi om fyrdöme epaflotitosar och om gröjning, om Kristin kunde bara krävja gröjning. Och hvis det är något som du har så en video till videon 18 till video. Och i hesum kapitlen så får vi ta oss om att gleðast och i goda og også hvordan vi kunne anse etter lidelærere. Og også i samband med her, hva kan vi holde fast i, hva er akkurat stavnhold. Og det har vi ikke vise til Bibelene, og vi får også snakke om Bibelen er anledende i måte enden av videoen, om man er brøtt gjennom tøyene og så framvis. Så først for å ta som første verset, og her kjenner jeg at Paulus etjer til trúgvandi i Filippi gleðast i herranon. Og dette er noe som vi også kunne tenke til okkum i det. Og det er sannløyde at en trúgvandi, en Kristin, kan alltid gleðast i Gud og lukka mykje hvordan umstøðum er og kring han. Og det kan ganske være en verløyde for tikkene og ærlig sannløyde er som tid vi tjøkken i korona har opplevd hva det sånn er virre og at jeg kunne finne glede i Gode. Jeg har aldri omkring personlig, så skal jeg ofte kjenne meg veldig ensamadla og øyla tyngda og er sørt mer trøst og glede i Gode. Og jeg tykker Gode som bruker seg omstøver og leter å komme av seg omstøver for vi kunne finne de sånne gledene og jeg som vet at hun finnes i Gode. Upprunnen til en trúgvandi til glede kommer omanfra, altså en kommer fra Gode, fra himmelen. Og til ikke sånne som virkelig kan avvirke gledens trúgvandi, tog hun i grunn av God, og ikke omstøvende kring okken. Og til noen som undervold som vi lærer i FLIPPA-brevnum, til brev som er et øyelig gledelig brev, som er skrivet i fangslet. Så bare til viser okken hans handlagan. Naturlig glede, den som bare er vanlig gjerne, hun er avvirke på gjennom, sorg og sjuka. Så hvis det er noe som trúgvandi mest at du er glad over, så blir du kjettig, så er det ganske den tøymelige gleden som du nøyder godt av. Med den andalige gleden som vi får, eller den andalige trøsten. Hun fyrast om man fyrer alle luftens bilder, så selv tar vi det ekstremt kjett og ha mist, og loja sorg og sakna på henne, så kunne vi ha en andalige glede tar vi gjøre samfunnet vi herran. Og onkel det heldig at vi glömmer røsja til samfunnet, og tog det at vi blir veldig hodtung, og vi kanskje ikke rikler. Og Paulus skriver en avhøyden til det trúgvandi i Filippi, og det er en avhøyden ur en fengahus, og han sier være glad og i herranon. Og det er stedfester også bare at jeg er møvlet høyest omstøvner. Og det sender også i versen at Paulus han møter ikke at anmynda deg og sier det samme om at og han helst at det er noe gledelig, og det er noe som er tømtrykjende.
og det er ikke som vi trygvande har bruk for det som en god anmelding. Så det vers 2, og dette er ganske vers som vi ikke ofte nevner i Filipbr, nevner ofte at jeg gleder versene. Vers 8, og vers 2 er at Paulus sier vi til hitje etter, har vi egentlig etter, ansi etter hunden, tar man under arbeidsmannen og sunderskjengene. Hetta sier bare til ligelærer som rønte å få det trygvande av livet under lovene, og som lærte at du kunne vinne der frelsene ved at bare halde det lovene og sige lærerne som livet var rett, at det var nok. Kanskje ikke møte i lokskjort. Men vi vet sånn at det eneste som kan frelse oss, det er at vi setter for alle av Jesus Kristus. Og jeg får 2000 om oss i årene jeg nevner, til først nevner han hundar, og til ikke sikere hundene som vi tar i fergen og sånt. Og i Bibelen så var hundar odjør, eller ørenjør, og jøder brukte ångte som malberger og høydninger, de som ikke var jøder. Og i London så var hundar ofte heimløsjør. Og de levde av gøtene, så ulykker djør og kradde av seg føye. Og jeg har som ikke en lekker mynde. Det blir også som ulykker hundar, ikke sikker hundene. Og Paulus bruker disse myndene, han vender henne og bruker henne å lyse ligelærere som rønte å spille samkomne. Og Paulus sier at det var nemlig Tor som var the outsiders. Det var Tor som var utenfor. Så Tor levde av lovlære og halde sin til å si at Tor rønte lukket som at oppihalde seg eller vinne seg når frelse vi er livet vel. Og Paulus sier til Tor som utenfor, til Tor som er ferdig foil. Så vi vet at vi kan øyne oss være frelst, vi trykker på Herren Jesus Kristus, og det er verst man gjør det Golgata. Og det er her som Paulus lyser seg mennene som er hundar, og tar kun til å si at vi er varslebåre, sammen vi gjennom tryggvande, og sånn tryggvande, og nåte frelse gods, men tar valgt å lukke som at hente målene under båren, og lakke som hundar, og leve fatakt, eller leve utan god. Og så igjen lyser han ligelærerne som under arbeidsmenn. Tar skjøttes å være tryggvande akkurat som ulvar med lomp, eller låts å være lomp med våre ulvar. Og årsaken vi er for å spe at høyre felskolære, så det kallar seg kristner, men vi er ikke av sånne kristner. Og Paulus kallar øysene ligelærerne for sunderskjeringene. Og Emmas bibelskøy, som vi bruker lette studiet til, sier at det er en sporsk malbering som lyser til å støve meldvis omskjeringene. Omskjøringen var noe som jøder gjør ved dronjabedene, og det har vært ekkjenne for at det var jøder, noe som halga og sitt folk av jøder, og har det godt og til. Men det som var ørevisvis måneden var at har lært at omskjøringen var nøye for at ble frelster. Og tog kallet Paulus til sunderskjøringen at det var vilje til at morsla sin egen likam. Og det dod ikke skilje midtelen av en halvdjesi, altså myndene av tog, tar lært at det var nøye for at ble frelster. Og ta videre sånn at det er ikke som er nytt. Og vi kan si at omskjøringen i gamle smetter for det som er avhøy tog, så var det en avmynding, og noe som kan være en avmynding til åkken og det. Tøytningen av omskjøringen avmynder deia holdsens. Det er mest at vi lever ikke for at etterlukne krøvene av vår holdslige natur, det er at vi lever ikke for vår holdslige troende, men vi lever for at ære god og lytte god opp. Til å si at vi som er kristen i det velger å følge god etter, så velger vi akkurat holdslige troende fra, og til er synd. Og sånn, det er kanskje ikke alltid man vet, da man blir tryggvande hva synd er, men det tror vi til å bøypne at lære oss hva er det til holdslige troende, hva er det som god ikke ønsker for oss. Til å si at vi som er kristen, vi kunne frastast at gjøre oss som vi ikke skulle, eller som god ikke ønsker vi skulle gjøre, og vi kunne også fettla og i synd, men tar vi det kristen, så tror vi ikke langer i synden. Hvis vi fettler i synd, så ønsker vi ikke langer at vi er i synden. Vi ønsker å slippe på sjurene. Og det er akkurat som en gruser. Jeg ikke så døm for i hesum videonum, som det skal ikke etter. Og det er akkurat som en gruser som tar elsker, som har bøltet seg i roen og hugga seg her på henne. Men hvis vi vet at det kost en kettunátúru og en grus, så kjøtt en grusen ved dottene i roene, så yngste han kommer på sjuratt i roene og vaska seg. Det gjør kjetter, det er damkjøver kjettene, og det går veldig høyt på at slikka seg og gjøre seg røyman. Og til det som hender til vi blir kristen, det er det at vi får nødja natur ui okken som hever gauar sånne troende. Og i sånn at vi fettler ui synd, eller være frøsta, så ønsker vi det ikke til, men vi ønsker
att fylja till andaliga naturerna som att fylja god efter och fylja till som Bibeln säger. Så synden har inte längre valt okkum. Vi är inte längre trälar av henne, men vi kan välja det fra. Det är inte alltid nämnt, vi har bruk för kraftgods, men det är möjligt. Du så för du tog det till vist passion om Filipbr och ändligt att vi näst för. Och därför så som heter jag Kristin är det nog bara läsa Bibeln eller inte god är vi då skulle gå in i kyrkan samkomma för att vara frälst. Så det är att det nästa torsdag. Bye!